Det var god fart på funksjonæra i Vang jakt- og fiskeforening i dag. Men Roger, han kan fortelle litt mer om det. Ja, nå driver vi og arrangerer det vi har kalt Vang i 100. Det er jo et ledd i det 100-årsjubileet til Vang jakt- og fiskeforening. Så vi arrangerer en 100-skudds lerdusti, og det er et elgstevne som også er med 100 poeng oppnåelig. Og når det gjelder en 100-skudds lerdustien, så er det første gangen vi arrangerer en lerdusti her i Vang med 100 skudd, og vi har faktisk akkurat 100 deltakere. Så det er kjempemoro. Det er et treningsstevne for oss. Det er første gangen vi setter opp en 100-skuddsti, og det er et ledd i det at vi neste år skal arrangere NM i lerdusti oppi her. Så da kommer det haglerskytter fra hele Norge og besøker oss i Vang. Det gleder vi oss til. Ja, her skal det være elgskyting i Vang i dag. Ja, det skal komme mye bra resultater i dag da. I dag er det mye elg på skytet her, så dette skal bli knallbra. Så jeg håper vi får et godt mesterskap. Og så måtte deltakere få ordet da. Veldig fin løype. Bra skyting. Jeg har hatt moro, tror jeg. Bra vann. Gode vafler. Veldig bra. For noen. Ikke så bra for alle.